det tre fakta som veldig viktige her, og det for det første, elektrifisering av sokkelen gir helt reelle utslippskutt. Jeg ser det noen argumenter for at det ikke det. EU har rigget sin klimapolitikk slik at reduserer vi utslippene her i Norge, så reduseres det i Europa og globalt, så det nytter. En annen ting at Norge har forpliktelser i Parisavtalen. Våre utslippskutt med elektrifisering kommer til å bidra betydelig til å få til det. Og i tillegg så det jo, ikke sant, elektrifisering vil generere mye aktivitet i Norge. Det vil generere mye verdiskaping i leverandørindustrien. Det vil generere arbeidsplasser. Alt dette, i tillegg til at vi da sikrer god drift og redusert utslipp fra olje- og gassproduksjon gir penger i statskassa, og dette er ikke negativt for Norges befolkning, overhovedet ikke.